Siden 17 runden av Obos-ligaen så tar Florø imot Tromsdal. I det motsatte oppgjøret så vant Tromsdal 1-0 etter en sein scoring. I starten på kampen så er det Florø som har initiativet, og Husa er nær på å sette en retur i mål. Like etterpå så er det Halvor Solheim Olsen som drar seg fint innover. Men millimeterne er ikke på Solheim Olsen sin side. Så kommer Tromsdalen på en overgang, men Jakob Storvik er godt med. Så er det Erik Eikeng som finner Halvor Solheim Olsen, som setter den forbi keeper, og Florø leder 1-0. Ikke ufortjent på denne tidspunktet i kampen. Så er det Husa som finner Vegard Savland, men ballen den stryker tverlegger. Det kunne blitt en bra debut for den tidligere førespilleren. Så er det André som ikke ser Tromsdalen-spilleren, men Jakob Storvik rydder opp i kjent stil. Over i andre omgang så er det Savland som finner Eikeng, som setter ballen i nettveggen på målet. Eikeng på farten igjen, og denne gangen så er Vegard Savland enda nærmere scoring i debuten for Florø. Så er det Oliver Rothjaug som kommer til sida, og Otar Javasvili er så nære på å doble ledelsen til Florø. Treffer ikke ballen helt rent der. Mot slutten så blir det som det alltid blir, spennende, og da kommer Tromsdalen til denne farligheten, men mer ble det ikke, og Florø tar tre viktige poeng. Ja, da har vi fått besøk i studio av Moses Keane, og det er en av nye ervervelsene til Florø i sommer. Før til henter vi spillere fra Brydja, Eikefjord og andre nærliggende strøk. Han kommer da helt fra New Zealand. And Moses, all the way from New Zealand. Yeah. How did you end up here? Well, I was in India before and my agent said there was an opportunity in Norway, so I decided to take it, because I want to play in Europe. And being in Florø, far away from home, but we hear that New Zealand and Norway almost looks the same. Yeah, I mean, the South Island of New Zealand is pretty similar in terms of landscape. So it's like I'm back home, to be honest. And you have played internationals, 11 of them for the first team. Yeah. And now you're going to play in the Obos-ligaen in Norway. Yeah. Do you think that's going to be a good experience on your in your career? Yeah, it's a good place to be right now. And I think if I get more good performances and keep improving, and well, once I get used to my teammates and the team, I think it could be really good. And you know, people from New Zealand, they are called Kiwis. Yeah. So you don't shop at Eurospar and Rema 1000. You only shop your groceries at Kiwi. Yeah, only Kiwi. Of course. I would never go to those places. No. And have you had a chance to stroll around town looking at girls? Of course, the first day. No. And, no. You're not here for girls, you're here for football. Only football. Anything else you can say about Florø, your first impression?
my first impression. The town, the players, everything. The town's nice. It's a small town. I'm not used to it. I'm used to big cities. Mm. But it's different, but I like it. It's a nice place to chill. My flat, my new house that I have is really nice. It's right on the water, so we go for swims every day and just enjoy the summer. But yeah. I'm sure it's going to get cold soon, so I don't know. It's going to get very cold, and this summer is maybe 20 years until next time we have this summer. So I've heard it's been the best. Yeah. It's been amazing. So. What do you think of the chances of the team staying up? Well, because I'm here, I think they're quite high now. Yeah. Looking better now, isn't it? Yeah. I wonder why. Yeah, I don't know. but thank you for coming here. Thank you. And we wish you and the team good luck for the rest of the season. Thank you. Da har Moses gått ut av studio og sitter borte i kroken og taster på mobilen. Men han er jo en av de nye som er kommet. Vi har også fire stykker som har reist fra Florø. Dejan Korovic er gått tilbake til Arendal. Torbjørn Aabrekk er reist til Trondheim for å studere og har signert for Byåsen. Eirik Høydahl, han satser på studier og college soccer i United States of America. Og Niklas Frendrup, han er gått til Sandnes Ulf. Men vi har jo da erstattet de her med mange spennende nye. Vi har jo hatt besøk av Moses her i dag. I tillegg så har vi fått Vegard Savland fra Førde. Og Otar Javashvili. Med den fine venstrefoten som er georgianer. En keeper fra Nederland. Rense Fei. Det er jo et navn vi må lære oss å uttale. Og i tillegg til det så har jo Patrick Johannesen, den færøyske spissen som vi fikk i vinter. Han er tilbake i full trening og viser lovende takter. Så er Runar Hove i lett trening igjen. Og Kaduatoren, han er tilbake for første gang under sesongen i trening. Så nå er det 23 spillere snart som kjemper med nebb og klør om en plass i første elveren. Så det tror jeg lover godt for kvaliteten på trening, og det vil igjen vise igjen på banen. Deilig med 3 poeng i forrige kamp. Nå er det ny kamp. Ulkisa borte. Har du noe problemer med å ta ut tropp som skal reise til Østlandet? Nei, da, vi har litt færre spillere når vi reiser på bortekamp, men vi fikk noen luk ut igjen, eller lukskade i forrige kamp, og er tvilsom. Og, ja, så vi har jo litt sånne utfordringer, men likevel ser vi flere på trening enn vi har vært på lenge, og det ser vi jo på kvaliteten. Den er bedre. Om det er godt nok til å slå Ulkisa, det får en tid å vise. Ja, for Ulkisa er jo et nytt lag som ligger oppi der som vi møter. Det gikk jo greit mot Tromsdalen. Er det en annen motstander vi får nå? Ja, det er nok en mer direkte motstander, eller en mye mer direkte motstander. Og jeg synes de har vært gode i to siste sesongene, og de har vært gode i år, og selv om de har mistet vesentlige spillere, så har de klart å erstatte det og sånne ting. De er et spesielt godt kontringslag, så ja, og det er et lag som vi hadde trøbbel med i Florø her, det ble vel 1-1 her, og vi har vel møtt de to ganger, og vi møtte de oppe på Marbella, og da ble det vel 2-2, men det var vel en kamp der vi kanskje var best i første omgang, og det er helt klart best i andre, så det blir tøft. Men det må jo være kjekt å ha en seier å bygge på. Det var jo stor fremgang i forrige kamp. Ja da, vi må ta med oss det, og det blir beintøft alle kampene her. Og vi må sende et lag på banen som er villig til å slåss for absolutt alt, og så får vi se om ikke vi skal klare å dra med oss noe mot Ulkisa. Da sier vi god tur, Østerberg. Takk for det. Ja, Terjen har en del utfordringer som han ikke har hatt før i år. I kampen mot Tromsdalen er det første gang han har
kunne velge å sette folk ut av troppen. Så nå, når vi reiser på bortekamper med enda færre, så får Terje en tøff jobb med å velge vekk hvem som ikke skal være med. Men det er jo sånn det skal være hvis man skal lykkes i toppfotball. Det ble jo litt kort og amputert sending nå når det er sommer og agurktid, men da får vi kompensere med å vise dere noen tripler som kommer til å gå inn denne gangen. Og her ser dere, det er jo meg og Harald som har fått inn en hver hittil i år, men dette her har vi veldig tro på, så her er det faktisk bare å satse det dere har igjen av feriepengene. Det var det vi hadde for i dag. Er dere i nærheten av Østlandet, eller har lyst på en lang biltur, så trenger Florø all den støtten de kan få på Jessheim. Og det er bare et par minutter fra Gardermoen, hvis du er i nærheten av en flyplass. Så vi sier bare heia, Florø!